så skrev jeg første utkastet til den prosjektbeskrivelsen som ble hetende Kjønnsmangfold. Den gikk til LLH, som da skulle bruke den for å søke midler fra overalt hvor det kan søkes midler. Og jeg ble mer involvert enn jeg hadde tenkt. Jeg hadde tenkt å bare skrive et førsteutkast og så la noen andre overta. Men så var det vel kanskje ingen andre som var så gira på det som meg. Og så, for jeg leverte vel den prosjektbeskrivelsen slutten av 2008 og flyttet nedover i januar 2009. Mm. Så det var her i Oslo det da? Ja. Mm. Så det var oppstarten av transarbeidet til LLH. Mm. Hovedfokuset var, det var egentlig to deler. Det var det sosiale og så var det det politiske. Mm. Og det sosiale ble etter hvert kalt transnettverket. Da trengte man ikke være medlem. Det var noen som var fryktelig imot å være medlem. Og så var det ikke alle som hadde mulighet til å stille på hvert møte. Eller, altså, det skulle være mer åpent, sånn at man kunne stikke innom når det var møte, og møte kjent folk, og snakke om ting man var opptatt av, og få litt tips, kanskje. Og tanken var vel kanskje litt sånn støttegruppe for de utstøtte fra LFTS. Fordi at det var flere som enten hadde fått avslag fra Rikshospitalet, og dermed ikke var helt ønsket i LFTS, og så var det de som hadde valgt å gå utenom i det hele tatt, altså opereres i utlandet, og de som var helt, de som ikke definerte seg, altså de ikke binære, de som definerte seg utenfor mann og kvinne. Ja, så det var en litt sånn, det var jo en ganske brei, det måtte være ganske bredt, for folk var så få. Men det var av og til ganske komplisert å bli enige om noe, fordi at folk hadde ganske ulike utfordringer. Altså en transvestitt vil ha helt andre utfordringer enn en som får avslag på Rikshospitalet. Så, ja. Også, og kjønn og... Ja. Altså, jeg har trengt liksom ikke så mye sminkekurs og sånn. Altså, ja. Ja, det, og så var det den politiske delen, som jeg kanskje var mest opptatt av. Ja, jeg tror kanskje den politiske delen var den opprinnelige ideen min. Men for var det en del steder for å få støtte, så måtte det være noe sosialt i det. Og det kunne jo godt være. Så, ja. Men jeg synes nok det politiske var viktigst. Og så måtte man jo jobbe for å få nedlagt den avdelingen på Rikshospitalet. Selv om vi formulerte det ikke sånn. Men det var litt sånn, det er mer skade enn godt. Så da kan jeg bare bli kvitt hele skiten. Men vi var litt mer strategisk da. Ja. Og så ville vi ha avskaffet tvangssteriliseringer. Det var jo et tydelig eksempel på ting som absolutt ikke berørte alle grupper. Jeg kunne gladelig blitt tvangssterilisert. Da hadde det kanskje ikke kalt det tvang, men... men det var ingen som ville. Så, men jeg så jo at det var et problem. Altså, man kan ikke i en rettsstat drive og si at ja, du får papiret på hvem du er hvis vi skjærer i kroppen din. Eller bare for å skifte et kjønn, det. Ja. Sånt kan man liksom ikke være bekjent av. Og det var vel klare... Ja, det er vel den tydeligste suksessen fra transarbeidet. Det vil jeg si at LLH
som fikk til. Og at det nå er en todeling, at det juridisk ikke er knyttet til det medisinske, sånn som det var. Det er absolutt fremskritt.